Heisan. Velkommen til Filmfrosk. Hva driver du med? Hei! Beklager at du måtte se det. Fokuser på den et litt øyeblikk, er du snill. Yo, hey, yo, whoa, whoa. Men in Black International. Den nyeste Men in Black-filmen, eller den fjerde, som vel må kunne kalles en spin-off, så har den jo også en undertitel. De tre første Men in Black-filmer var alle regissert av Barry Sonnenfeld. Men den her er regissert av F. Gary Gray, skrivet av Matt Holloway, Art Markham, basert på tegneseriene til Lowell Cunningham. Ok, og jeg synes jeg må si, jeg elsker den første Men in Black-filmen. Den kom og blåste trynet av vennen min Polser og meg i 1997. Det var noe helt nytt, veldig kult, sci-fi, aliens, humor. Will Smith var the shit på den tiden. Men uansett, denne runden her spiller Chris Hemsworth, Tessa Thompson, Emma Thompson og Liam Neeson, og enda flere. Et ganske standard Men in Black-oppdrag leder til en sjokkerende oppdagelse. Kan det være en forræder? Innen Men in Black, en mullvarp. Jeg må si, det her føles ganske som Men in Black. Lettbeint stemning, mye humor, musikken, tror jeg. Visuelt er det likt. De bruker en lik font i creditsen, åpningskreditsen. Designen på våpna blant annet er veldig kul og veldig tråd med resten av filmen. De har liksom finnet sin egen stil på det i Men in Black-universet. Husker da jeg var liten så var det veldig kult, altså de her og gadgetsa de har og sånn. Det var tøft. Kanskje muligens en litt annen stil på Aliensa, uten at jeg skal si det sikkert. Kan man uansett si en stil på Aliensa, liksom? Effekten er stort sett bra. Noen av CGI-Aliensa kan du jo se at det er CGI, men slett ikke verst. Og effekten ser generelt fin ut. Det er noen slåssescener som egentlig var ganske greit utført. Ikke for shaky, ok. Litt shaky. Jeg har ikke vært den største fanen av Tessa Thompson før, men det begynner å snu litt nå, faktisk. Jeg likte hun her, og hun har god kjemi med Chris Hemsworth. Thor, det er jo mye humor. Kanskje overkant mye for noen, noen ganger. Men greit nok for meg, bortsett fra at en del av vitsene eller humoren ikke landet særlig for meg. Det er jo helt subjektivt da. Men Kumail Nanjiani har stemmet til en alien, og han står egentlig for mye av humoren litt ute i filmen, eller når han liksom kommer med. Og jeg har ikke noe imot han, men jeg synes bare ikke at han er noe morsom. Så det falt litt flatt for meg. Jeg liker han for så vidt i Silicon Valley, men det er litt for at han er del av en gjeng. Jeg liker ingen enkel person der sånn veldig godt. Bortsett fra Jared. Så det var litt boom for min del. Og historia, må det si seg, er veldig enkel. Den er liksom, det er den fjerde filmen, burde kanskje vært litt mer etter annet. Og så vil jeg si at det føles av og til bare litt off, liksom. Bare litt sånn off. Som jeg tror er fordi at alle de tre første filmene har samme regissør. Nå er det en ny regissør. Joel, han gjør en ganske grei jobb, men av og til så er det litt sånn, nå, det er ikke helt Men in Black, eller, ja. Men det er international, så det må kanskje tilgis. Og så mangler den karismatiske, eller bare interessante, fascinerende alienen, som jeg synes de har med i de fleste andre filmer. I Men in Black 3 for eksempel, så var Jermaine Clement og Michael Stuhlbarg hadde en sånn alien som det var litt sånn der, jeg blir litt sånn fascinert, de er bare litt sånn interessante og litt ekle og litt rare. Og ja, eneren har jo han godeste Vincent D'Onofrio, som spiller han der kjempekakelaken som tar på seg et menneskeskinn. Ja, spoiler forresten. Veldig kult. Men ja, nok om det. Det mangler i hvert fall, den der kule alien liksom. De har prøvd seg på det med han Nanjiani, men funket ikke helt, synes jeg. Jo, også er det en til også, forresten, men det også skulle vært gjort litt bedre. Så det svikter litt på manuset her. Føles litt tomt. Kanskje. Men altså, en helt ok film. Helt på vippen mellom 6 og 7, for jeg var veldig underholdt gjennom filmen. Så jeg tror jeg lander på en svak 7-er. Rett og slett mest bare fordi jeg digger Men in Black-universet. Jeg er litt biased her. Takk til mine patrons. Skal lure på om noen av de der er aliens, jeg. Skulle ikke forundre meg. Du har nå sett en Filmfrost-video. Hvis du likte det du så, hvis det er masse mer, husk å abonner. Lik og del og kommenter. Så prates vi i neste galakse.